Ja, mamma, jeg skjønner det, men... Altså, vi på en øy. Det verdens tryggeste sted. Jeg kan slappe av, ok? Du trenger ikke å bekymre deg. Ja, men... Let us see your true colors shining through. I see your true colors. It's why I love you. So don't be afraid to let them go.